Denne lørdagen er det Super Saturday. Først er det Solvalla, deretter skal vi til Jarlsberg for å spille V75 fra klokken 20.00. I ukens V75-duell skal ekspertene velge hver sin hest i de 7 V75-løpene. Ukens duellanter er Anders Mikkelborg og Vemund Madsen Drålsum. Vi innleder som vanlig i den første avdelingen, og Vemund, du kan få begynne i hoppekøppen. Hva er ditt valg i V75-1? Det ble veldig enkelt. Det blir nummer 5, OM Luna, som vant et lignende løp sist. Hun var strålende god da, og viser at formen er like bra fortsatt. Løpet ser veldig likt ut denne gangen. Eirik Høytomt, han får et fint utvendig par, og så kan han angripe de siste 600 meterne, så tror jeg OM Luna avgjør til seier i V75-1. Hva tenker du, Anders? Ja, det kan nok fort skje. Ut fra løpet sist så OM Luna en god sjanse. Hva skal jeg plukke bak her da? Det er jo omtrent like godt alt sammen, men på grunn av at Lommeperla var en lengde bak OM Luna sist fra nøyaktig samme forutsetninger, så er jeg nødt til å ta henne. Hun løste veldig fint fra start da. Var jo klart foran både Daland og Briskebjane fra Anna fra start, og gjorde et fint løp etterpå. Klarte ikke helt å henge med OM Luna, men nærmet seg litt på oppløpet. Så 15 Lommeperla er den som jeg anser som verst imot. V75-1, det er altså hoppekøppen, og guttas valg, det er OM Luna og Lommeperla. Over til V75-2, hvor du får begynne å velge, Anders. Det er et løp i bronsedivisjon, 1609 meter. Riktig bra spilleløp. Jeg går for et objekt, rett og slett. Nummer 2, Kendrick BR, som jeg tror kommer til å sitte tidlig i tet. Ute i Monté sist, imponerte vel ikke da, men vant på en grei måte gangen før. Nå er det helt perfekte forutsetninger. Det er spor 2, rask fra start, kommer til å ende opp i tet, og da får vi håpe at Lars Råum er den som bryter nå målsnøret først. Selvfølgelig er 4 Freedom og 10 Allegrito to veldig skumle konkurrenter. Ja, men hva tror du her i den andre avdelingen? Nei, jeg er jo superglad for at Mikkelborg velger Kendrick B, for da får jeg velge 10 Allegrito, som kommer til å vinne løpet. Bakspor er ikke noe gull, men det kommer til å bli kjøring der fremme. Kendrick B skal kjøres i tet, da får Freedom opp utvendig de første 300-400 meterne, og det kommer til å gå luftig under Allegrito for av Framskoa denne gangen, setter på skylappet på øya. Jeg synes han leverte en bra årsdebut. Han var litt tung i kroppen, men han ventes endelig litt mer forbedret til den starten her. Og da tror jeg Allegrito tar seg av V75-2, og det synes jeg ser som et veldig godt spill per nå på 35%. Jeg nesten skulle ha hatt mye mer penger på seg. V75-2, der altså 1600 meter. Anders, han velger Kendrick Bjerg fra et fint spor, mens Vemund går for Allegrito fra bakspor her i den andre avdelingen. V75-3, det er et løp i grunnkøppen, og Nelson Rappen var solid i hamredebyen. Hva tenker du denne gang, Vemund? Ja, for et lysende inntrykk det var på Nelson Rappen. Jeg så hesten i fjor, men han var ikke like fin da som han var nå i årsdebyen. Da var han helt rå, rett og slett. Han var jo toer i kriteriet i fjor, så Jonsland gjorde en god jobb, men han ser som han løftet seg. Enda et hakk til årets sesong. Han møtte eldre konkurrenter, men han viste sist også at han kan løse bra fra start, og de fleste har respekt for Nelson Rappen, som kommer til å få overtatt teten, tror jeg, muligens fra 6 Jerven junior, hvis han løser sånn som han har gjort de siste gangene. Jeg tror ikke de kjører den hesten i tet en gang til etter at han gått i veggen et par ganger. Så det er Nelson Rappen tidlig i front, og da vinner han jo dette løpet. Det er en hest som vi er veldig spent på opp mot årets 2 derbyløp. Vemund, med den store favoritten, var det beste motbud, Anders? Det er nummer 10, Fakseiling, som er i rivende utvikling. Annen rekke på Fakseiling kan være greit. Han måtte gå litt tidlig sist i finalen, men jeg synes han gjør et strålende løp da. Fakseiling som virker til å bli bedre og bedre, finere og finere, og Nelson Rappen kan jo muligens hende opp i tet her, og da kan det jo selvfølgelig bli tøft for Fakseiling, men skulle det bli litt kjøring av Nelson Rappen og bruke litt for å komme seg til tet, så kan 10 Fakseiling speede inn til seier. Fakseiling og Nelson Rappen, guttas valg her i den tredje avdelingen, altså grunnkøppen i V75-3. V75-4, det er et løp for rutinerte varmblodshester. Anders, du får begynne. Hva velger du her? Jeg velger nummer 1, Donato Fresel, på grunn av at han har spor 1, og han er lynrask fra start. Har vist form i de siste startene. Litt redd at han kan få mye juling av nummer 3, ID Excellent, men klarer Donato Fresel teten, får lov til å dirigere litt, så mener jeg at han har en god sjanse til å vinne dette løpet her fra tet. Men hva tenker du om V75-4? Jeg synes det er et veldig spennende løp. V75-4, Take the Society, ser ut til å bli
mye spilt, men han kommer til å få et tøft løp. Han fikk jo på en underlig måte teten sist når Donato Frisell egentlig var i tet. Nå kommer Ola Mikkelborg til å kjøre i front, da er det excellent, og Technic Society kommer til å lage tempo utvendig. Da kommer jeg til å spille den hesten som er minst spilt av hamrehesten, og det er nummer 9, Cold Young, som jeg synes ser til å bli et godt objekt. Denne hesten har jo Frode Hamre gjort en fantastisk jobb med, og stallen, de hadde jo Riva O for samme eier og gjorde det samme med den hesten, og Cold Young 650 000 innkjørt siden han kom på Hamrestallen. Jeg synes han ser til å bli veldig lite spilt i et løp det kommer til å bli tempo i, og Frode han velger å kjøre denne hesten selv. Donato Frisell og Cody Young, valgene her i V75-4. Fortsett gjerne i V75-5-VM, 1600 meter voltestart. Hvem er mest aktuell her? Ja, det er ikke snakk om saken. Nummer 8 Temian kommer til å vinne det løpet her hvis han går som sist. Han var rett og slett helt rå i sin årsdebut. Tidligere har det vært veldig mye galoppe, men sist så han utrolig stabil ut. Det er vanskelig å kanskje få han feilfritt rundt to ganger, men går som sist. Det kommer til å vinne det løpet her med 20 meter. Jeg føler meg ganske trygg på. Sander Solo er ikke toppformt i sin årsdebut. Og Temian, det var et rått inntrykk sist på 25. Han hadde i hvert fall et sekund til inne, så det ser som et utrolig godt spill i V75-5 og en mulig bankerkandidat for meg på lørdag. Hva tenker du om Temian, Anders? Hva er ditt valg her? Nei, Vemund har gode nerver, han, så han kan bruke Temian. Det er en ordentlig huggeren hest som oppførte seg sist. Jeg tar den som har større sjanse til å vinne løpet. Det er nummer 2, Sander Solo. Ingen voltekløper, men står pent til på strek. Vi såpass kapasitet, og det er egentlig et veldig billig løp. Skulle Temian gå feilfritt som han gjør 1 av 10 ganger, så kan jo selvfølgelig Temian plukke Sander Solo, men jeg tar som sagt den med størst vinnersjanse. V75-5, 1600 meter voltestart. Anders går for streken Sander Solo, mens VM-en har Temian, som det venter 20 meter tillegg for. Anders, du får begynne i den 6. avdelingen, et løp i grunndivisjonen dette her, da, og distansen den er lang, 2609 meter. Ja, og den skal min favoritt takle greit. Nummer 4, Lasse Beer, som har utviklet seg voldsomt fint på slutten. Han har gått mye med brekket på, men nå har han fått av det et parter knepp i hvert fall, og de siste innsatsene har vært veldig gode. Det startet på Sørlandet Nessis, hvor vi så allerede varming, og i prøvestartet Lasse Beer kom ut som en helt annen hest. Han stod på 20 meter tillegg sist i Viddingeløpet og gikk meget bra der, så det er den klare favoritten i løpet. Hvilket er det beste motbudet her, slik du ser det, Vemmen? Ja, Lasse Beer er en veldig god favoritt og en god hest i løpet. Bak der så er Jonathan Starr og American Coffee mye spilt, men de skuffet meg begge to i sin siste start. Tre Formula Fort har jeg jakta veldig lenge. Han har ikke vært på topp han heller i det siste, men han viser voldsom fart innimellom. Får han et fint løp her av Tom Erik Solberg på innespor hele veien, så har han fart til å avgjøre til slutt, og han kommer ut og blir veldig litt spilt, så det er en kantball for de som velger å gardere den store favoritten, Lasse Beer. Lasse Beer og Formula Foto, det er valgene her i den 6. avdelingen, 2609 meter, det er altså distansen. V75-finalen gjenstår, hvem du får velge først, og hvem velger du på denne sprinten? Ja, det blir enkelt. Det blir Bjørn Borg. Han har vist strålende form. Han har det beste sporet. Det er så jevnt i den klassen her. De er nok så like gode alle sammen. Nå må det være dags for å kjøre Bjørn Borg i tet, vil jeg tro, på en lynrask i Jarlsbergbane lørdag. Jeg tror han holder ute Gomnesvaks og VG-prinsen. Han har så fart i beina, Bjørn Borg, at det burde Kato klare. Og fra tet her så ser jeg ikke helt hvem som skal lage det voldsomme tempo. Aner ikke av i strålende form. Han har fått teten av Bjørn Borg noen ganger, men nå står han i spor 12 på en rask sprint. Han ser til å bli for mye spilt, synes jeg. Og Bjørn Borg, han burde lede dette løpet veldig lenge, og kanskje helt i mål. Ikke helt sikker på at Bjørn Borg klarer å holde teten her med Gomnesvaks i 2 og 3, VG-prinsen i 3. Jeg velger nummer 3, VG-prinsen, på grunn av at han får Tom Erik Solberg opp i vogna. Det er først uten sko på alle fire på en god stund. Riktig distanse. Formen kunne kanskje ha vært noe bedre, men jeg synes VG-prinsen er spennende i omgangen og tar den fordi at jeg kommer ikke til å levere en kupong uten 3 VG-prinsen med tanke på at han har så fine forutsetninger. Her ser du valgene til de to duellantene i ukens V75-duell til V75-omgangen på Jarlsberg fra klokken 20.00. Det er altså gulljackpot i spillet. Husk også V75 fra Solvalla klokken 16.20.